Det er rett og slett forslaget. Eller ta taxi, sånn som Lan Marie, når hun skal hjem på kvelden og har vært I NRK, så tar hun taxi. Ja. Og det jo litt pussig. Jeg vet ikke om det lov å si det en gang, men jo, hun, det? Ja, ja da, det ingen som følger med her. Ingen følger med, det fint, da kan jeg si det. Men hun jo kjempevakker, men hun ligner så fantastisk på månestråle I sølvpilen. Ja. Så man kunne, ja, hun kunne jo tro, ikke det sant? Jeg var forelsket I månestråle når jeg var liten. Og da tenkte jeg at hun, nei, hun kan jo... Min, hun var min. Slapp av. Ja. Ikke krav. Det var Falk og meg. Ja, ja, du kan ta Falk og meg. Det går helt greit. Tinker din. Tinker månestråle på denne siden her. Månestråle, men hun kan jo bare sette seg på hesten sin og ri hjem. Ja. Ja, det sant.